skal på slettur-tindur. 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 Ja, nesten. Ja, slettra-tindur. Slettra-tindur, ja. Ja. Og det er høyeste fjellen, fjellet på Færøyene. Og nå har vi tenkt å gå opp dit og se om vi får noe utsikt, så slipper de noe tåka. Så. Jeg har litt dårlig klær, vi blant annet tabletta mine, men det kan gå. Da var vi på toppen. Ja, endelig. Det kjennes på beina at vi var på toppen, så det er heftig her oppe, skulle jeg si det sånn. Så, en deilig følelse, egentlig. Ja, det var noen høydemeter der. Ja, det er klart at vi er noen e-buks da vi kommer ned igjen, for å si det. Så, ja, ja, godt å komme opp. Ikke helt... du skal vite hvor du setter bena dine, for å si det. Like. Yes, da var fatteren og Tone på vei hjem til Norge igjen. Og jeg setter kursen mot Runavik, og i dag er jo selve nasjonaldagen, altså 29. juli. Så for å ikke gjøre ting alt for kjedelig her nå, så tenker jeg vi bare hopper over til de livlige gatene i Torshavn, så kan dere få se hvordan Olsok feires her på Færøyene. Gaua, Olavsokka. Gaua, Olavsokka.